For en stund siden så var jeg i Berlin og nøyt livet med fest, party og livets glade dager. Har ikke du fortalt meg? Ikke da. Jeg var der sammen med to 14 år gamle gutta, nemlig søte, kjekke, flotte, fine Marcus Martinez, og vi leiket oss med vann. Se her. Nei, nok er nok. Har dere prøvd water challenge før, eller? Ja. Nei, men jeg har sett jo, det. Jo, det har vi når vi var med sammen. Vet dere hva reglene i water challenge er? Ikke flir. Det, altså, det handler om å holde vannet i kjeft lengst mulig. Ja. Ja. Hvem vinner av dere to? Med. Ok, greit. Vinner du? Er det avgjort? Ja. Okay, Martins er mest morsomst. La oss se. Jeg skal komme ned dit! Jimmy! Jimmy! Jeg skal komme ned dit! Martinez! Jeg skal komme ned dit! Du har jo ikke noe vann, du har svelgt det jo! Han har svelgt alt vannet! Martinez, skal jeg komme ned dit? Gutt min! Ta av kjeften din! Oi! Der for alt! Forskjellen var at han åpnet kjeften min, da. For å få meg til å le. Nei, det blir fysikkert. Det var så gøy. Det er det beste video ever. Oh, I love the boys! Oh, yes, Marcus Martinez, som en svær fontene som spruttet vann over meg. Ja, gud av meg. Du ble spyttet på, du ble følt deg krenka. Jeg følte meg ikke krenka. Tenk så mange 14-årige gamle jenter som hadde betalt hele formuen sin og gitt bort huset til foreldrene sine, for de ble spyttet litt på Marcus Martinez. Rett på. Jeg betalte ingenting, rett og slett. Nei, nettopp. Nei. Men hvordan var turen? Var det gøy? Turen var veldig gøy. De var jo der for å være med på Mario Barth talkshow, som var veldig tysk talkshow. Det var veldig gøy, for det var neonfarger overalt. Veldig tysk. Og, ja, veldig, men det var sånn klassisk Tyskland, og så var det veldig... For tyskere kan jo ikke engelsk. Nei. Det er veldig rart. Jeg skjønner ikke hva de lærer som fremmedspråk. Vet ikke, russisk? Nei, svensk? Svensk, kanskje. Vet ikke, søren jeg. I hvert fall så var det på talkshow, og så var det helt sjukt, for han snakket jo tysk til de kunne ikke tysk, så de satt der og bare hørte på han. Men så hadde han propp i øren, mens noen oversatte på engelsk. Så svarte de på engelsk, mens noen laver kjempehøyt på tysk det de sa. Og de bare ding, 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 ding. Og jeg tenkte sånn, hadde jeg vært 14 år og suttet der, så hadde jeg besvimt. Jeg hadde besvimt, ja. Og så takler, der kjører de på og takler det så fint, vet du. Ja. Der er det guttene. Der er guttene helt på vei. Men det er en ting, for nå har jo kommet et world exclusive collaboration med Marcus Martinez og en amerikansk superrapper som heter for Salento, som jeg ikke har hørt om før. Ja, men du har jo hørt Now Watch Me Whip. Whip, now watch me, nene. Har du ikke stått det? Jo. Men hva tror du det betyr, det samarbeidet der? Watch me. What? Det er den. Hva sa du? Det er den, ja. Gud av meg. Hva tror du det samarbeidet der betyr? Det blir helt nydelig. It's going to explode all over the world. I'm not even kidding. Blir det verdensherredømme? Blir det verdensherredømme? Det blir det. Ja, ingen tvil om det. Rett og slett. Vi har fått Marcus og Martinus. Vi gleder oss til at dere blir større enn Justin Bieber. Ja. For han er ikke noe hyggelig, og dere er hyggelige. Jeg får lange VIP på Madison Square Garden-konserten deres. Det gjør jeg også. Mm-hmm. Det er ikke sikkert jeg får.